Hei, jeg heter Morten Ram, og velkommen til episode 1 av Pimp My Narcus! Pimp My Narcus! Og vi har en herlig case for dere i dag. Vi skal møte en gammel kjenning. Pimp My Narcus! Pimp My Narcus! Hva skjer? Lenge siden sist. Det var bare to dager siden eller noe sånt nå. Det er jo lenge nok det. Du har med deg noe som du vil pimpe i dag. Det har jeg. Jeg har en kamerat. Ja. Født i 1970 på Mjøndalen. 1970-modell. Han kunne ønske seg gjerne å bli pimpet litt. Han bor på gata for tiden. Han har bodd der i 8 år. Pimp My Narcus. Pimp My Narcus. Hva heter han? Han heter Ingar. Pimp My Narcus. Pimp My Narcus. Så gå og ta en titt på Ingar, dagens case. Dette her er faktisk rusomsorg på øverste nivå, det må jeg bare si. Pimp My Narcus. Pimp My Narcus. Ingar, er det så dårlig med deg da? Nei, jeg bare kødder litt, vet du. Det er hyggelig å se deg, Ingar. Ja, hallo. Dette er Ingar. Ja. Har du lyst til å klippe deg og få en ny stil? Jeg bare ikke blir flinskalla som deg, så... Tror du vi skal få deg til å se ut som han der, eller? Nei, det er jo helt vild. Velkommen! Takk. Ok, vi skal ta en liten presentasjon av dagens case. Ok, det kan bli en hard nøtt jingo. Vi skal se hva vi kan gjøre. Du kan bare gå. Så tar det oss om 2 timer. Er du klar, Ingar? Gjør ikke det, så vet du hvem jeg skal komme til. Pimp My Narcus. Pimp My Narcus. Let's go to Egypt. Pimp My Narcus. Nå er vi her. Egypt. Ingar, er du klar? Nå braker det løs. Det skal jeg love deg. Pimp My Narcus. Du vet hva de sier? It's hard out there for a pimp, but it's even harder for a narcus. Dette er den ekte bausen. Han holder ekte han. Han holder gata. Pimp My Narcus. Det er det beste som er, det er det andre vaskere våre. Ja. Det er det, altså. Er du klar, Jingo? Til å se den nye Ingar? Klart jeg er klar! Se på han, da. Jeg har ikke ord. Fy faen, du ble bra, Bonsen. Dette er virkelig pimping, ass. Ja. Utrolig kjekk ble du. Ikke av den flasken der. Ja. Jeg er kjent for det, ja. Jeg føler meg litt mer menneske, litt mer, ja, ikke møkkas av lenger. Ja, tusen hjertelig takk. Hva synes du om den nye kjæra? Jeg er kjempefornøyd. Tusen takk. Jo, takk så.